straks Mantorp. Endelig er vi på Mantorp. Da er vi klare. Torsdag. Litt trening, litt opprigging. Teknisk. Og få se om blinklyset mitt funker. Faen. Mye folk. Ja! Vi åker bare ned og sen håller bak de sista. Vi håller i den linen. Kjører ikke jeg bare forbi alle da? Nei. Og kommer først? Ikke idag. Ikke med diesel? Nei, ikke idag. Faen! Fornøyd med den. Nå er vi endelig klare her på Mantorp. Bilen har gått imellom teknisk. Jeg har vært på førermøte, og vi har fått på nytt brannhemmende tøy fra Garasje 15. Så nå er vi sinnssykt klare. Og i helga så skal vi konkurrere i Nordkampen. Det er jo 11 norske førere mot 11 svenske. Så det blir dritmoro. Og så skal vi konkurrere Breisladden. Så i dag så er det jo torsdag. Da er det litt frikjøring, litt testing. Og så begynner vi å konkurrere, og det er virkelig moro i morgen. Da er vi klare. Da er vi klare. Media crew. Da er det Max Attack. Max Attack. Batteriet eller dynamoen lader ikke, så jeg tror vi røyk Reima. Ja, da har dynamoen ryket. Nå tar den ut. Dynamoen har ryket, Reima er her. Så må vi bytte dynamobry. Jeg har ny buss. Det er størrelse der. Det er utrolig hva den turboen suger inn. En veps som har smeltet fast. Hva er neste? Måker. Det er derfor vi har nettingen. Sånn at ikke måker og sånn skal bli sugd inn. Da er vi klare for fast 2.
vi hadde kjørt første passet, så skulle jeg rygge inn i depotet. Alt gikk jo kjempebra. Helt til jeg skulle rygge, for da hadde jeg ikke revers. Så det er et eller annet som har skjedd inni den girkassa der, så vi får åpne opp og se hva som har dettet ned og ligger i bånn av kassa. Ta snurr på aksjen. Uff. Nå har vi vært i førermøte for Nordkampen. Det blir dritmoro, det er klokka 7 i kveld. Nå vi rakk ikke første passet, for da var det rødflagg. Og nå er det rett i Breisladden. Den går nå. Vi har ikke fått noe trening i dag, men vi bare kjører på. Så nå er det rett opp i line-upen, og så ut. Da har vi kjørt Breisladden, et sinnssykt bra run, men slutten av Breisladden stoppet bilen. Virker som at det ikke er noe kompresjon, starter ikke igjen. Så nå får vi taue ned, og så får vi se hva vi gjør. Vi skal jo kjøre Nordkampen etterpå, så enten skal jeg få lånt med en bil eller få tak i motor, et eller annet. Så akkurat nå så er vi ganske ferdig. Og de jævla rescue-folka, de mener at ikke de har tid til å dra inn bilen min. Så må jeg stå her og vente i 2 timer. Det er så unødvendig. Det står 8 rescue-biler på tomgang bortpå her. Men de trenger jo tydeligvis alle, da. Faen for piss, altså. Vi har enda ikke blitt hentet, men nå har vi heldigvis fått litt nødproviant levert fra campen. Så det ser ut som bare 30-40 biler igjen, så er det en times tid, da. Så tenker jeg vi kommer oss inn og får åpne opp motoren. Og det er deilig. Her i solsteika på Mantorp. Okay. Skal jeg dra noe jævlig brekke? Vi ser om den der... Se hvordan de spinner den der bilen hans. Nei, så er vi endelig på vei inn i pitten, så vi ser om vi får noen til å kjøre fra kvelden med en ny motor. For jeg var sikker på at jeg ikke kom til å rase, så jeg tok ikke med meg en motor. Det er jo første gang vi ikke har med motor i bussen, tror jeg. Så da raset vi selvfølgelig. Så alltid ha med deg ekstra motor i bussen. Det er ja, viktigste. Så igjen, dere som følger med på YouTube, legg igjen en kommentar i kommentarfeltet nå om hva dere tror har skjedd med motoren.
gjøre. Nå har vi en motor, det er standard 613 på vei fra Göteborg. Dieselmekken har noen stempler. Så har vi rådene og griddleplata, kammene og alt sånn fra den her. Kanskje også toppen er hel, så kan vi skru over hele toppen. Tviler. Men vi får gi det et forsøk. Og vi satt sammen en motor. Den blir jo ikke kona opp klaring her eller balansert eller noe, så vi holder sikkert ikke så lenge, eller så holder den evig. Så vi får se. Prøve å få det sammen, så er det klart i morgen tidlig. Nå er det julaften. Det er egentlig et helvete at vi fikk en motor. Så kunne vi bare pakket sånn og dratt hjem. Fantastisk. Hallo. Hallo. Jeg er veldig merkelig. Robin. Hei. Robin. Tror du den tåler 700 hest der? Ja. Jævlig fornøyd. Hjertelig takk. Kom med den? Ja. Nå er den varm. Ja. Den er egentlig varmet den opp, det er derfor den løs ned. Skal bare dras til med 700 newton, vet du. Ja, ikke mer, nei. Nå har vi fått oss elefantjekk. Bogdan har vært på Biltema. Og så har han vært på Göteborgs havn og hentet et halvt tonn med merch. Så nå har vi enda mer merch å selge dere. Forhåpentligvis så ligger det i nettbutikken når dere ser den videoen her. Så får vi se om noen av svenskene vil ha noen nye capser og sånt i mellomtiden. Og så nye stempler fra Dieselmekken der. Da må vi ha fått noe. Regnfrakk med furudrifting. Ja, nå snakker jeg. Regnfrakk, ja. Da står regnfrakk på den nå. Hva tror du det er oppi her da? Ja, det er det her. Ja, flasker. Bilpleiesenteret. Ordnet det faen, jeg vet du. Dra innom bilpleiesenteret og kjøp noen vaskeprodukter, så kanskje du får med en flaske. Her. Nå begynner jeg å snakke. Den er faen meg gromme. Med hangtag og... Faen, det er jo helt rått. Faen, jeg er lei, ass. Er det nå jeg skal si at jeg skal over til 2J71? Samme som Vålebanen? Ja. Neida, de skrur mer enn meg. Det var jo bare... Nå er toppen tatt av, og vi har sett hva som har skjedd, og det er jo som vi trodde, smelta, og vi så jo også i loggen at det var sylinder 4 som var dårligst, og det ser vi jo her også at det er sylinder 4 som har smeltet mest. Ser ikke noe grunn til at det har smeltet, at det har vært varmt selvfølgelig. Det vi må gjøre, det er det at vi må dreie av mer av stempelet, rett og slett. For stempelet ekspanderer for mye. Så det må vi gjøre, og få ned temperaturen litt, kanskje inn mer vann. Kurva sen med kangen. Ja, vi har akkurat slipet litt ringgap. Det er ordentlig verktøy. Så nå har vi også fôringene, de hadde begynt å skli ut. Vi har prøvd en annen type fôring i rådene
funker ikke. Så uansett så smeller vi det bare sammen, men det kommer ikke til å vare lenge. Så jeg måtte slipe vekk det som hadde begynt å presses ut. Jeg fikk det så vidt ut av stempelet, men ja. Det går sikkert et par dager, får vi håpe. Så nå er vi godt i gang. Toppen, ventilene, de lekker, men for det ligger veldig mye smeltet aluminium i ventilene og ventilsettene. Så vi får bare prøve. Vi bruker samme topp, for jeg har ikke fjørtang og sånt, så jeg får ikke bytte over ventilfjørene. I faen, bare kjøre. Den motoren her blir helt drit, så kommer den sikkert til å vare kjempelenge. Så bare holder vi på litt til utover natta, så tenker jeg blir helt kanon. Nå fikk vi jo en helt standard blokk, så det er jo en del småting som vi må gjøre, sånn som å sveise retur til turbane i blokka, som dere ser der. Det tar jækla mye tid, men hadde vi hatt en blokk som var ferdig preppa, så hadde det gått kjempefort. Eller hvis jeg hadde hatt med reservemotor, så hadde det gått enda kjøpere. Men vi får det til. Nå er klokka... Den hater bensinbilen. Nå sier det ikke på tomgang, så må sitte og kasse hele tiden. Neida, så jo, nå er det jo på vei sammen. Bånddelen er egentlig ferdig, så nå er det bare å sveise de returene, få på båndpanne. Toppen er på, så er det å få på kammer og time motoren, og da kan vi begynne å hive den i egentlig. Så målet her har jo hele tiden vært å få kjørt et par rønn i dag, helt på slutten av dagen. Vi kjører ganske sent i dag, kjører til 7, så det er jo 6 timer til. Så vi håper at vi rekker det, og at vi får kjørt masse i morgen. Ikke kjapt innom her. Vi har fortsatt gratis frakt over hele verden på furulunddrifting.no. Stikk innom og kjøp deg sett med solbriller, caps, hettegenser, et eller annet sånt noe, så støtter du oss, og det setter vi ufattelig stor pris på. Det er greit her, tenker jeg. Nå står det. Nå er det straks klar for kjøredress. Tror vi rekker det. Siste kjøringen er om 30 minutter. Så nå er det 20 minutter. Det kan du bare ta capsen. Fuck, nå har vi dårlig tid. Det er helt sjukt. Nå er det 19.00. 19.01 grønn her. Du hører den går jævlig stygt, og det er på grunn av ventilene lukker ikke. Det ligger aluminium, smeltet aluminium fra stemplene, ligger imellom ventilene. Så det blåser masse eksos og sånt ut der, så det kommer til å gå jævlig ujevnt. Så jeg bare prøver å få litt varme igjen på 5 minutter, og så blåser det regn. Hva faen er det? Er det ventil, eller? Dere så sikkert det at vi rakk det akkurat, kjørte ut der, kom til første sving i depotet, så begynte den å knakke noe helt sinnssykt. Dere ser det på GoProen som vi klipper inn nå.
og knakka bare mer og mer. I mitt hue så hørtes det ut som at det var en ventil som knakk og lå på stempelet. Jeg aner ikke. Dieselmekken Erik Persson kom forbi, han kjørte av banen, lukket opp døra, og nå kom han opp her. Han mener at det kan hende at det er dysebank. Jeg har aldri hatt dysebank før, så jeg vet ikke helt hvordan det høres ut, for det her hørtes skikkelig mekanisk ut. Men vi håper jo selvfølgelig på det beste, at det er en dyse som henger, men vi får se. Hva faen var det? Nei, fy faen! Svært høl i råden kom ut. Hva rådet? Det var ikke dysebank. Fy faen! Altså, det er sjukeste jeg har sett, at råden kommer ut av blokka på tomgang. Er det ikke ferdig ennå? Jo, vi er jo ferdig. Mangler en bit til bokka på tunga. Den datt ut. Hele råden. Å, i helvete! Den ser her. Her er råden. Stikker ut av blokka. Dette er ikke helga, ja. Nå er Mantorp over. Vært en begivenhetsfull helg her på Mantorp med motorbytte og det ene med det andre. Startet jo veldig bra. Fikk kjørt noen runder. Bilen funket sinnssykt bra motormessig. Så skulle vi kjøre Breisladden. Jeg mistet huet helt og var nok litt mye gassing. Da havarerte vi jo motor. Det er smelta stempler som dere fikk med dere. Så ja, når vi raset første gang så låste jo motoren seg. Så jeg prøvde jo bare å sette den i gir, og da bare låste bakhjula seg med en gang. Så den klemte skikkelig i stemplene. Så kan det ha blitt et trøtthetsbrudd i rådene i gjengene der, eller i boltene, det vet jeg ikke. Kommer vi aldri til å få svar på heller. Eller om det er noen bolter som vi har hoppet over når vi er stramma. Det også kan hende. Det er jo sånn det er når du skrur motor til klokka 5 på natta, så kan feil skje. Eller ting kan skje med det. Så nå skal vi jo egentlig kjøre NDC om 2 helger, men det rekker vi ikke. For nå må jeg bygge 2 nye motorer, sånn at vi har en i reserve. Så da blir neste for oss nå, det blir Rudskogen, hovedtreff, og Norges råeste bakkeløp. Så det gleder vi oss sinnssykt til.